Bart. Men vi skal sette over til Dagsrevyens legendariske ankermann, verdens største sørlending, Jon Gelius, for anledningen i et helt nytt design. Stemmer ikke dette, Jon? Det er riktig, Rune. Ja, det at Dagsrevy-studio nå har fått nytt design i lyseblått, veier vel opp for at alle journalistene er mørkrøde. Og fra lyseblå til helt grønn, Lars Sponheim, hva synes du om kveldens debatt? Jeg synes jo at, jeg synes jo at Olav Thommessen klarte seg bemerkelsesverdig bra. Men så har jeg jo også lært han et og annet om integrering i Venstre. Neida, men ellers så stiller det med jeg sterkt kritisk til alt dette maset om at innvandrerne må preke veldig godt norsk for å være her i landet. Selv om vi, snakker perfekt norsk selv, så skal ikke vi bli så høye på pera. Hva med deg, Carl I. Hagen? Du ristet kraftig på hodet under omsorgsdebatten i går. Var det bare gammel vane, og hvor tror du at du havner til slutt? På enkeltrom eller dobbeltrom? Vi må ha trippelrom på grunn av håret til Eli. Men jeg skjønner ærlig talt ikke hvordan ARK kunne komme på å invitere Per Sandberg i stedet for meg i denne debatten. Jeg er jo eldregeneralen. Han er i beste fall klossmajoren. Ja, og mens vi snakker om klossmajor Høyre, Er Høyre fornøyd med debatten først og nestleder Per Kristian Foss? Eller ser også dere en venstrevridning? Altså, jeg er alltid fornøyd. Så lenge jeg slipper å se stumpen til Fabian Stang. Nei, altså nå som Høyre-leder så må jeg bare få presisere at Høyre selvfølgelig står bak Fabian Stang. Alternativ er jo å stå foran Fabian Stang. Og så mye Stang tror jeg ikke vi tåler. Og apropos stumping, røykeloven har jo vært en av Kristelig Folkepartis store seire, for ikke å si den eneste. Og Dagfinn Høybråten, hva blir den neste saken som skal løfte KrF? Jeg har bestemt at vi i KrF, i samarbeid med VG, skal profilere meg som en sterk og tydelig leder. Og det har jeg ikke møtt et fnugg av motstand på. Ja, og apropos høyrøstethet, det har vel vært satt spørsmålstegn ved kommunikasjonen mellom integreringsministeren og utøvende myndigheter i UDI, Bjarne Håkon Hansen. Stemmer ikke det? Nei, her er feil. Altså, jeg har kommunisert regjeringens politikk til UDI i brevsform med fire kopier, muntlig telefon og ved hjelp av mimeartister og syngende telegram basta. Da gjenstår bare eldreomsorgen. Den har blitt litt borte det siste, og Stein Erik Grimihagen, du har jo vært en sterk bidragsyter til FRP i denne valgkampen. Som forretningsmann, bør bestemor ut på anbud? Jeg er jo kjent for å være en mann som har mye empati. Men jeg synes kanskje spørsmålet på om vi skal sette bestemor ut på anbud blir litt søkt. Jeg har forsøkt flere ganger faktisk, og man får ikke noe bra pris for henne. Flere spørsmål enn svar altså i denne debatten. Men som min bror presten pleier å si,
Jesus har svaret. Men han er dessverre opptatt i Holmgang på TV 2. Takk for oss.